hvor det åpne gårder hen? Det i hele Norge, altså, men fra september og til ut oktober, så arrangerer 4H Norge, 4H-gårdene, sammen med bondelaget, Gøy på landet og Åpen gård. Her i Øyster Slide så har du en 4H-gård, fortell om det. En 4H-gård en gård som har en tilrettelagt gårdsdrift for barn. Vi har en kløvegruppe, det vil si 4H-medlemmer under 10 år. Det 10 barn mellom 4 og 10 år som samles på gården her en gang i måneden. Og lærer om fra jord til bord, altså matproduksjon. De lærer om å stelle kaniner, de lærer å stelle hest. Vi har masse i skogen. Og får lov å oppleve og lære om landbruk på en måte. Ja. Hva skal dere gjøre her på Åpen gård i dag? Vi skal hjelpe til slik at det blir en god dag. Og for eksempel jeg skal selge død. Og så er det jo kalve, og han får grillmat her. Det har vi forresten fått fra Nortura. 1000 kroner i verdi. Og så det er jo mange dyr her som kan helse på, kan kjøpe vaffel og slik. Så det er veldig mye som skjer her i dag. Du har vært med på Åpen gård før? Ja. Synnøve, hva det du har som prosjekt i år? Bakken. Er det ordentlig, eller? Ja. Hvilken 4H-klubb er du med i? Fyrsjøen. Lykke til da, jenter. Takk. Takk, takk. Ja, Laila, hva driver du med? Jeg går på landbruksskole. Så jeg driver på med skole, da. Dette går bra. Jeg litt feil. Og hva det du har som spesiale her i dag? Nei, jeg skal passe på geiter nå, i dag. Og så kan du mjølke? Ja, kan det. Hva utfordringen med håndmjølking i dag? Nei, utfordring i dag det så nye, moderne spenaten. For det mye stuttere og mindre å ta i enn disse gamle kyten som hadde lange spena. Ja, kan du vise oss hvordan du mjølker, Laila? Ja, jeg kan prøve. Ja, jeg pleier å gjøre sånn. Det da jeg får best grep, da. Og så kan man gjøre sånn. Og få det ut sånn. Men det var litt tungt å melke. Og så noen som tar med bare to fingre. Men det er jo opp til en selv, da. Hvor lang tid bruker du på mjølkeiku? Spørs om du skal ha helt tom, da. Det tar jo ganske lang tid, for du får jo ikke så mye ut hvis du skal ta alle fire spenene for hånd, da. Mjølker du med to hender? Nei, jeg gjør ikke det. Super. Fint, jenter. Takk. Beklager at hva er det mest populære du har på gården? Det mest populære er nok kaninene og geitene. De er veldig sosiale og koselige.